Så vil jeg gi ordet til kveldens foredragsholder, professor Gudmund Hernes, som veldig sporty har stilt opp på kort varsel fordi vi fikk et forfall på grunn av sykdom. Men det betyr ikke at foredraget er mindre forberedt eller mindre inspirerende for det. Og vi gleder oss til å høre deg snakke om forskning og akademisk frihet under økende press. DNVAs latente autoritet må realiseres. Vær så god. Takk. I 1937, da akademiet var 80 år, fødte kronprinsesse Märtha en arveprins. Johan Nygaardsvold hadde ledet sin regjering i 2 år, og statsråd Trygve Lie konstaterte med noen selvironi: alt lykkes for denne regjering. Nå er denne arveprinsen blitt regjerende monark, og han, Hans Majestet Kong Harald, er akademiets ærespreses, så kanskje man kunne si alt lykkes for dette akademi. For det er noen grunner til å slå seg på brystet. Skal vi se om jeg får denne i gang. Der. Alt lykkes for dette akademiet. Det er noen grunner til å fremheve akademiet og akademiets rolle. For det første, som er nevnt tidligere i dag, akademiet opprettholder sin rolle som møteplass, og den er sentral for mange akademikere. Det er også slik at å bli medlem stadig er attraktivt. Det er litt som å løftes til Parnasset. Og det er flere som diskret banker på døren enn som slipper inn porten. Møteprogrammet er jevnlig interessant, og rett nok er det slik at akademiet spiller en langt mindre rolle for publikasjoner enn i tidligere tider. Og i skyggen av NFR er DNVAs rolle for forskningsfinansieringen også beskjeden. Men det er mange medlemmer, og det er en møteplass som nevnt, og så har man fått prisene. Fremfor alt Abelprisen og Kavli-prisen, som hever og synliggjør akademiet, ikke bare i forskningen. Dette har også hatt en baron von Münchhausen-effekt. Ved å ta tak i og løfte disse prisene har akademiet løftet seg selv. Og Senter for grunnforskning, CAS, feiret i fjor sitt 30-årsjubileum, og det er blitt en inkubator for innovasjon og frontforskning i mange disipliner, der også yngre forskere tar del. Og ved det vises i akademiets eget hus hva forskning står om, fri søking etter sann kunnskap. Så akademiet er synlig både i offentligheten ved overskrifter og i forskningen ved fotnoter. Og ja, akademiets hus er restaurert og opprustet, og har en strøm av evenemanger over hele det vitenskapelige spektrum. Det er flere ting man kan hake av for oppgaver stilt og oppgaver løst. Så er da alt såre vel. Kan vi sitere det Gunnar Knudsen sa i februar 1914? For tiden er forholdet det at den politiske himmel, verdenspolitisk sett, er skyfri i en grad som vi ikke har vært tilfelle på mange år. Kan akademiet sette løvbærkransen om sin panne, applaudere og hylle seg selv? Eller er akademiet snarere i den situasjon Gunnar Knudsen befant seg i, mindre enn et halvår før skuddet smalt i Sarajevo og den første verdenskrigen brøt ut, altså at stormskyer bygget seg opp i horisonten og nærmet seg truende, mens de som satt i salongene ikke enset noe? Jeg går ut fra at jeg ikke er invitert hit for å gi en kort og fyndig og feiende festtale. Altså ikke for å heve begeret, men for å helle litt malurt i det. Så la meg innta rollen som kritisk venn. Og spørsmålet er da om akademiet i hovedsak kan fortsette som før og videreføre det som har gått bra nok. Eller bør jeg stille samme spørsmål som jeg stilte i en kronikk for en mannsalder siden, nyttårsaften, 31. desember 1986, kan man ha ambisjoner i Norge? Eller skulle man kanskje spørre enda spissere, må man
ha ambisjoner i den norske vitenskapsakademi? Mitt svar et utvetydig ja. Det bydende oppgaver å gå løs på. Det nødvendig nettopp av akademiet tar dem, og tar dem raskt. Og grunnen enkel. For det første at akademiet har en latent autoritet. Ambisjonen å stille seg viktige oppgaver som i ytterkanten av, men likevel innenfor mulighetenes grenser. Og det ingen grunn for akademiet til å nøye seg med mindre. Det første altså å heve ambisjonene. Men det en annen og lumskere grunn. Den vil jeg kalle konstantfellen. Konstantfellen består i å fortsette som før, fordi man tror at verden utenfor og forblir uforandret. Men det nettopp det den ikke og ikke gjør. Her det ikke noe ceteris paribus. Utenfor vokser utfordringene og truslene som DNVA må svare på. Vi står overfor snarere et ceteris crescentibus. Dette jeg utesket til det Seiersted om. Og det var for å få et uttrykk som kunne sammenfatte at når noe vokser utenfor og ikke forblir konstant. Men hun var tvilende til min anmeldelse, så jeg ber kanskje om unnskyldning for at hun her trukket etter håret. Det som altså da skjer utenfor akademiet endrer ikke bare drastisk forskningens vilkår, men viser voksende farer mot de grunnleggende verdier akademiet og akademier bygger på, og som DNVA må reise seg til forsvar av. Men kanskje akademiet for lite til å gå løs på oppgavene. For vel har det en plass i våre hjerter, men relativt mindre i forhold til de mange flere og voksne institusjoner som universiteter, høyskoler, institutter og forskningsbedrifter, som jo både tar en større, stadig større andel av bevilgningene og av forskerne. Og selvsagt mindre enn de store forskningsbyråkratier som har vokst frem både her hjemme og ute, for eksempel i EU. Så slik sett blir akademiet i en viss forstand mer marginalisert, uansett det gode arbeid som gjøres innenfor murene. Verden utenfor forblir ikke konstant. Mitt farevarsel at akademiet kan feile i forsvaret av forskningen. Strategien, slik den nå formulert, for generell, og gir ikke en klar retning eller en tydelig prioritering. Jeg har ikke tid eller plass til mer enn noen kjappe strøk med bred pensel, så la meg ta dem. Det første jeg da vil peke på politiseringen av forskningsfinansieringen. Både innenfor og utenfor landets grenser, for eksempel i EU-programmene, forskningens tema og oppgaver i økende grad satt utenfor forskersamfunnet av politiske myndigheter i inngrep med en ekspanderende forskningsforvaltning. Det medfører at en økende del av forskningen blir det man kunne kalle tilpasningsforskning. Og med det mener jeg at det man søker om, de argumenter man bruker som begrunnelser, tilpasses the powers that be. Programforskning stadig mer politisk styrt, og forskerne har temmelig motstandsløst føyet seg inn under det eller de rådende regimer, jernfilspon som tar bønster av kraftfeltet. Dette to andre heftelser. Det står ikke bare om penger, det står også om tid. Alt som går med til å skrive søknader, argumentere, dokumentere og belegge. Og hvordan har dette endret forskernes tidsbudsjetter? Hva brøkken mellom det som nå kalles søkeprosesser og forskningsprosesser? Det andre omlandet av organisasjoner i form av brukergrupper og klienter som påvirker beslutningene. Det gjør at ringrevene blant forskerne de som har allierte innenfor, og allianser utenfor institusjonene som bevilger. Åpner det for liaison dangereuse og forbindelser der det inngår mange forskjellige partnere og interesser? Gjør det at nye ideer og grupper stiller handicapet?
Jeg sier ikke at samfunnet som stiller penger til disposisjon ikke skal ta del i prioriteringen, slik man ser for eksempel i forskningen om klimaendringer eller om vaksiner nå. Det jeg snakker om den samlede balanse og dens bivirkninger. Det riktig at de dyktigste tilpasningsforskere evner å få noen frihetsgrader til å følge sin egen lyst og trang, til å bruke kreativiteten fritt ut over det som programfestet. Men rent allment gjelder det at forskere dårlige på selvforsvar og til å gi prinsipielle begrunnelser som appellerer til fantasien. En av grunnene at de så oppslukt av sitt fag og sin subspesialitet at de ikke helt får med seg det som skjer med forskningens hele stilling, det store økosystem der de og deres subspesialitet en del. Mange har selvsagt brummet om dette, selvsagt, men hva vet vi egentlig? Jeg ville se det som en oppgave for DNVA å finne ut av det, ut fra det gamle diktum «Følg pengene». Hvor kommer de fra? Hvor går de hen? På hvilke måter og med hvilke kostnader i tid og oppmerksomhet? Og da må NFR under lupen. Nettopp ved å være en uavhengig institusjon med en latent autoritet, kan akademiet initiere og implementere et slikt oppdrag. Her trengs både innsyn og opplysning, og gjerne forslag til endring. Jeg er viss på at problemene deles med mange andre land, og i et slikt arbeid ville det da være naturlig om akademiet søkte kontakt med sine opposite numbers der ute. Akademiet har samarbeid med 30 forskjellige faglige og vitenskapelige organisasjoner, men det et slumrende samarbeid? Blir det brukt for noe viktige formål? Kan samarbeidet her få en funksjon for forskningen og forskerne som et samvirkende hele? Mitt andre farevarsel hekter seg på et annet av gammel dato, hele 60 år. I sin avskedstale som USAs president den 17. januar 1961 advarte president Eisenhower ikke bare om det militærindustrielle kompleks. Hans advarsler og hans analyse gikk langt videre. Han flagget også mot farene innebygget i selve forskningsfinansieringen. At selve den teknologiske endringen drev frem svære endringer, at nettopp fordi forskningen var blitt så sentral og kritisk i disse endringer, ble den også mer formalisert, kompleks og kostbar. At en stadig større andel av den var ledet for, ved og under styring av statsmakten. At enkeltforskere derfor var skjøvet til side av prosjektorganisasjoner og av forskere ved store laboratorier og i svære forskningsinstitutter. Og at enkeltforskere som før kunne følge sin nysgjerrighet, dels på grunn av de store kostnader som ble involvert, nå ble underordnet av mer omfattende kontrakter og programmer. Og han satte navn på dette. «The power of money» satte dagsorden og stilte vilkår. Dette gjelder selvsagt ikke bare når aktøren som har pengemakten, staten eller offentlige myndigheter. Det gjelder også sterke private aktører. Det derfor vi kan snakke ikke bare om et militærindustriell kompleks, men som Barbara og John Eisenreich i 1969 om The Medical Industrial Complex, der de sterke aktørene farmaceutiske selskaper som breier seg av og til i allianse med både offentlige etater og pasientorganisasjoner, og enten resultatet blir bruken og overbruken av opioider, vaksiner eller annen medisin. Og vi har hatt en tobakslobby og en sukkerlobby, der forskning blitt styrt og resultater blitt fordreid og forfalsket. Kort sagt, bestilt og betalt forskning kan farge mange konklusjoner, og den kan gjøre det vanskelig, og gjør det vanskelig, for forskere å bite den hånden som føder dem. Mitt neste punkt gjelder forsvaret av vitenskapelig kvalitet. Her, som ofte ellers, veien til helvete brolagt med gode intensjoner. Forskere har ønsket seg for forskning det samme som Churchill ønsket seg for champagne. At den skal være kald, tørr og gratis. Dette går under navn av The Open Access Movement,
og Plan S, som har vært tiljublet av mange forskere. Men heller ikke i forskningen er det noen gratis lunsj, enn si gratis champagne. Tvert imot har det nye system skapt en rekke perverse insentiver og gitt et nytt felt for akademisk taskenspilleri med peer review fraud, predatory journals med svekkelse av forskernes gjensidige kontroll av kvalitet gjennom fagfellevurdering, og det merkeligste kanskje, at selv ytringsfriheten er anfektet når offentlige midler kommer med forbud mot publisering i annet enn OA-tidsskrifter. Så dette her kunne utvikles. Etterspørselen mot forskerne, etterspørselen av institusjoner som skal ha tellekanter som rangerer dem, finanskilder i rike naive land, som kanskje vi er et av, tilbydere som sier at her kan du komme rett på trykk i et såkalt peer review tidsskrift eller delta på konferanser hvor det faktisk bare er skygger som tar del. Det har vært en tildagende kritikk mot dette. Det er en egen liste over ulike typer av røvertidsskrifter. Det er spørsmål om det er noen reell peer review som skjer. Det er fake submissions. Storparten blir akseptert. Og det er et tiltagende grad av økende, det er tiltagende med tilbakekalte artikler, papirfabrikker, de som kan skrive papers for deg, og det er også et nytt byråkrati når man skal klassifisere tidsskrifter og så videre. Hvem er det som skal administrere og finansiere det? Hvem skal få penger? Og også hvordan dette innskrenker ytringsfriheten for frie, ofte enslige forskere i rike land eller forskere i fattige land, for pensjonister som ikke er en organisasjon hvor de kan få publiseringsmidler, og for dem som ikke har eksterne forskningsmidler. Så derfor blir spørsmålet, hva koster gratis? Poenget er at, og kanskje det mest problematiske, at hele det vitenskapelige økosystem endres ved at man tar ut en kritisk organisme. Fagfellevurderingen og den vitenskapelige kontroll som fremfor alt tidsskrifter og deres redaksjoner har stått for. Sagt på en annen måte, den nye regimen for publisering vrir forskningen som kommer ut, og anfekter både integritet og prioritet. Informasjon er bra, men kvalitetssikret informasjon er bedre, og ja, i forskningen ufravikelig. Så derfor må vi spørre, og akademiet må spørre, spørsmålet som jeg har satt her, hva koster gratis? For akademiet kan ikke vente på andre, men må selv stå i første rekke når det gjelder forsvaret av forskningens kvalitet og integritet, og hele den vitenskapelige prosess og de institusjoner som er utviklet over et par hundre år for å sikre dette. Og det man da kan legge til, det er at i politikken, også i forskningspolitikken, gjelder dette. En beslutning er aldri truffet bare én gang. Så hvordan kan akademiet bidra i den nye situasjonen, og enkelt sagt reise i kjæringa? Ja, der hopper jeg videre. Og går dit. Mitt neste punkt er mer aktuelt. Koronaen har jaget oss alle over på nett, til Skype, Zoom og Teams, og særlig hvis vi vil interagere med kolleger, slik vi også har gjort her i dag. Det er mange unge forskere, men spist uttrykk, de fleste av akademiets medlemmer er på grunn av sin alder i risikogruppen. Men spørsmålet er dette, hva gjør det med forskningen når utvekslingen skjer på distanse og på skjerm? Dette er et spørsmål som en av mine akademiske kolleger, faktisk min kone, er sterkt opptatt av, Charlotte Haug. For i forskningen betyr den uformelle, direkte personlige møtene mye, altså det man fanger opp uten at det er planlagt. Flyveideer som best kommuniseres innenfor 2-metersgrensen, der man kan settes på sporet av noe man ikke aktivt søkte. I forskningen går dette under navn av serendipity, evnen og anledningene til å finne verdifulle og inspirerende ting som ikke er planlagt eller etterspurt. Hva skjer det? Og hva skjer med forskningen når arenaene for dette, konferansene, seminarene, fagmøtene, der mye skjer i korridorene og i krokene? Jeg tar dette punktet med fordi det er så sterkt kommunisert og demonstrert mellom pultene på hjemmekontoret som jeg deler på kona. Der henter jeg stadig mye.
Men akademiet, og når akademiet kan adressere dette, det fordi akademiets eget hus og lokaler nettopp fungerer på den måten. At fagfolk fra alle disipliner kan møtes, hitte på kolleger, ofte i andre disipliner, slå av en prat og bli leder til noe man ikke visste var nyttig før det var utvekslet. Sagt på en annen måte, skal prinsessa kunne målbindes, må Askeladden få anledning til å plukke med seg en død skjære og en utgått skosåle. Hva kan akademiet lære fra sin egen praksis og fra sin historie om betydningen av den uformelle, direkte, face-to-face, kontaktens rolle for vitenskapelig arbeid, og så formidle disse lærdommene i en tid da mange henvises til sitt hjemmekontor? Om det forrige punktet var nært og aktuelt, så det nest siste, og videre, både videre og viktigere. Her min påstand denne. Forskning og akademisk frihet i de senere tid, de senere år, kommet under et sterkt press. Hvis man går tilbake, var en sentralpilar i opplysningstenkingen ideen om sosial organisasjon som en samfunnspakt mellom mennesker. Ved anvendelse av fornuften kunne folk nå felles prinsipper for regulering av samliv, og så avtale seg imellom hvordan prinsippene skulle innstiftes i institusjoner og støpes i praksis. Jeg vil sette et navn på et annet forhold som var grunnleggende, ikke bare for universitetene eller for forskningen, men som konstituerende for offentlig debatt i det hele, og særlig i demokratiske samfunn. Det det jeg vil kalle den kognitive samfunnspakten. Og den består, vil jeg hevde, av tre sett av normer. For det første, forpliktelsen overfor sannhet og normer for evidens. Det vil altså da si skepsis overfor overleverte oppfatninger, respekten for fakta, krav om belegg og bevis. For det andre, forpliktelser overfor normer for argumentasjon, at man viser en analytisk og kritisk holdning, at man har vilje til å lytte og forstå, at intet hellig, at alt kan prøves, at intet hevet over debatt, og endelig en forpliktelse overfor debattklimaet, normer for kommunikasjon og interaksjon, og det som lå i opplysningstidens motto, klarte, klarhet. Og selvsagt som del av dette, toleranse for andres syn, og at autoriteter kan utfordres, og det vesentlige ikke hvem som sier noe, men hva det som sies. Sett under ett så også dette en moralsk kontrakt, hvor formålet med debatten ikke å vinne, men å lære. Og dette dreier seg ikke bare om individuelle holdninger, men befestes i politiske ordninger og institusjoner, som for eksempel ytringsfrihet og trosfrihet. Og selvsagt ble den kognitive samfunnspakten ikke vedtatt og innført ved noe enkelt åpent vedtak et bestemt år. Snarere var den en ulmende styrende idé som litt etter litt fikk feste, men med mange beskrankninger, tilbakeslag og nedturer, og den stadig under press, og den nå under økende press. For poenget at denne kognitive samfunnspakten brytes. Det skjer når man i dagens språk snakker om alternative facts, fake news, post-truth society, eller om lydtette echo chambers, hvor man bare kontakter og hører på dem som man allerede enig med, i sosiale medier ofte, og hvor dette går godt sammen med psykologiske mekanismer som selektiv persepsjon, confirmation bias, og der man søker det man alle mener. Men det går videre enn dette, fordi prosessen sosialt og politisk organisert, og det i mange land. Sosiale medier blitt superspredere av falsk informasjon, også om forskning. Og dette ikke bare teorier som angrepet. Det samme gjelder universiteter og andre institusjoner som bemannet av forskere, for eksempel ved knebningen av Environmental Protection Agency i USA, når det Central University, som har måttet flytte sin virksomhet fra Budapest til Wien etter direkte påtrykk fra statsminister Viktor Orbán, eller ved frontalangrep på
akademisk frihet og autonomi. For eksempel også i Polen, når man krever at historien skal omskrives og være en annen, fordi det må ha noe som er samstemt med de politiske myndigheter. Og selvsagt er det ikke vanskelig. Man får daglige demonstrasjoner på dette. Dette var fjorårets kart, som dere vil huske Donald Trump tegnet på i en egen front fra den hurricane som kom den gang, og hvor hans administrasjon måtte forsvare denne villfarelsen etterpå. I dagens New York Times så ser man Trump som scorns his own scientists over virus data, og det gjelder både utbredelse, når vaksiner vil være tilgjengelig, bruk av munnbind og det hele. Altså, det er så mange eksempler som kan gis, og det er selvsagt ikke begrenset i USA. Det gjelder Kina, det gjelder Russland, det gjelder de store makter, men det gjelder også mange av de mellomstore og også de små. Så til det siste punkt, akademiet selv. Akademiet har nå 922 medlemmer. Men hva hvis jeg stiller et impertinent spørsmål? Har akademiet de rette medlemmer? Og står akademiets medlemmer for de viktige ting? Jeg har gjort gjeldende at alle medlemmer har gjort sine navn i sine fag, og de har levert bidrag som har forløst kollegial anerkjennelse. Men likevel, å fremme forskningen i eget fag, i sin egen spesialitet eller subspesialitet, er ikke det samme som å fremme forskningens vilkår. Så det jeg har argumentert for nå foran, er at det ikke holder å fokusere med det en kan bidra med innen eget felt. En må være opptatt av andre forskere og hele det økosystem de virker innenfor, slik at forskningen og andre forskere kan fungere og overskride det i øyeblikket de arbeider med. Kolleger er viktige fordi de kan stille spørsmål ved det en selv gjør, prøve det, utfordre det. Forskning vil ikke bare si å få anerkjennelse, men å søke kritikken. Og bare ved å sikre forskningens integritet og verne mot de sterke forvitringskrefter en står overfor, kan dette sikres. Og da kan vi ikke bare være interessert i den lille del av den samlede forskningsfinansiering som tilfaller eget prosjekt. Det betyr også vilje til å avdekke interessekonflikter som forskere stadig stilles overfor, både strukturelt og individuelt. Så derfor er igjen spørsmålet til akademiet, er det bemannet for dette? Et utgangspunkt for å svare kan være å se nærmere på medlemsstokkens sammensetning. Og en tabell i denne sammenheng som er interessant er aldersfordelingen. Og da er det verdt å merke seg at bare 45% av akademiets medlemmer er under 70 år. Jeg er en av dem som trekker gjennomsnittsalderen opp. Men i sin strategiske gjennomgang bør vel akademiet se på seg selv og på sine medlemmer og spørre om det er noen grep som kan tas, slik at man får både en sterkere fokus på forskningens vilkår og kanskje også en noe annen sammensetning. Kanskje skulle man ta hensyn ikke bare til de overskridende prestasjoner innen eget fag, men også bidrag til forsvaret av dem under ett, altså de som skrider over fagfeltet som enkelte enheter. Fastleggelsen av en strategi er valg av identitet, hva akademiet skal være, hva det skal gjøre og hvem det skal tjene. Jeg har ikke tid til å utdype og begrunne nærmere her og nå, men hovedpoenget er dette. Akademiet må ta opp kampen for å forsvare den kognitive samfunnspakten, for den er selve grunnlaget, fundamentet for akademiets egen virksomhet. Og akademiet må her søke allianser med akademier i andre land, mobilisere nettverkene der de har allierte, og igjen er parolen «du må ikke sove». Fordi verden utenfor er i endring, og man havner lett i konstantfellen. Gjør man det, risikerer akademiet at den verden som er, blir en verden av i går. Det betyr å stille opp i den omkamp som vi nå har med opplysningstiden. Så akademiets oppgaver er viktige, og de er store. Og da
må en også vite dette. Å lage en strategi vil si å gå ut av komfortsonen og inn i konfliktsonen. Mottoet kan da være initiativet tilhører den som tar det.